I Trøndelag skal vi skape Europas grønneste samfunn, basert på de to beste energiformene som finnes. Den ene energiformen er tankekraft. De store tankene er de som får folk til å riste på hodet. Derfor trenger vi den andre energiformen, handlekraft. Trøndelag har all tankekraft som trengs, 33 000 studenter, mer enn 4 000 forskere. Vi trenger handlekraften. På Verdal bygges vindmøller som fra langt til havs kan lyse opp Europa. I Orkdal produserer silisium, og i morgen skinner solceller på hustak fra Tokyo til Nairobi. På Skogn høster maskiner av naturen. Biogass driver kjøretøy i hele regionen. Om det ikke kjører på ren lokal vannkraft fra ladestasjoner langs støyløse veier. I Trondheim lages lavenergihusene som nesten ikke slipper ut annet enn besøkende. I Trøndelag skal vi skape Europas grønneste samfunn, basert på de reneste og sterkeste energiformene vi har. Vi kan gjøre det, om vi viser handlekraft.